Hedmark, nærmere bestemt Ådals bruk i Løten, bor Halvard Noreng, som mener han sitter på hemmeligheten som kan gjøre klarinetten til et enklere instrument å spille på. Han begynte på midten av 50-tallet og satte seg for å danke ut den bømske klarinetten, som er den mest vanlige og har regjert markedet i 150 år. Men enda har ingen storprodusent fattet interesse for Norengs klarinettsystem. Hva var det som fikk deg til å ville gjøre noe med klarinetten? Ja, det kommer seg egentlig fra det at jeg begynte å spille klarinett da jeg var fullt voksen. Og hva syntes de systemene var veldig tungvinne. Derfor så prøvde jeg at jeg begynte skulle lage et system slik at jeg, hver finger fikk ett anslag og hver tone ett grep. Ja, den største forskjellen er at han har fjernet en del klaffer som medfører vanskelige grepkombinasjoner, sånn at hele grepsystemet er forenklet. Han har også laget en bøyle som vi holder klarinetten med, som vi sparer da litt muskelspenning, samtidig som at han kan bruke tommelen til nye klaffer. Får vi høre litt? Så grunnprinsippet på den er vel veldig mye likt Böhms system, men han har fått til dette her med ett anslag for hver tone, som har vært målet hans. Og veldig mange vanskeligheter som ligger i systemet her, som vi må bruke hjelpegrep for, ting som er problematisk å utføre jevnt og fint, det ligger veldig naturlig her. Etter at en har øvd på det, selvfølgelig. Og for meg nå så er det vanskelig, fordi at det blir nesten som å skrive med venstrehånda. Men for de som ikke har spilt klarinett før? Jeg kan ikke skjønne annet enn at dette må være genialt for nybegynnere. En som ikke har innøvde grepkombinasjoner i fingrene kan starte på nytt igjen. Og lære på dette systemet her, så må det være mye enklere. Hva med produsentene? Vil de være interessert i det, tror du? Det er nok verre. Hvorfor det? Fordi at det er et kjempestort marked. Bare i Norge så er det vel flere mennesker som spiller klarinett enn det er folk på cupfinalen på Ullevål, for eksempel. Og med en gjennomsnittspris som det er på instrumentet i dag, så er det vel fort da en halv milliard. Hvis vi skal bytte ut alt sammen. Så det ligger vel på det økonomiske, det største hindret. Hva så med patent? Har han tatt det? Ja, vi har tatt patenter på det. 10 år siden, cirka. Og da har vi kommet til det punktet der vi skal annonsere noen musikkbegivenheter fra forskjellige steder i landet.